Ja, då vill jag å kongresskommitténs vägnar berätta att vi är så väldigt glada över att vi har fått möjligheten att få hit nordisk allmänmedicinsk Nestor Per Fogelli. Han kommer ifrån Norge som ni vet, och vi brukar här i Norrbotten ofta säga att ljuset kommer ifrån väster. Vi har lärt oss väldigt mycket ifrån Norge överhuvudtaget. Men Per är verkligen en av dem som har beskrivit och förklarat mycket av det som är grunden för att vi känner att vi har fått en allmänmedicinsk identitet. Välkommen Per! Kolleger, jeg har lengtet etter dere i 3 år. Og hvorfor det? Jo, fordi jeg har hatt kanser, danset med døden og livet i 3 år nå, vært i nærkontakt med 4 sykehus og 52 leger. 52 engangsleger, 52 disposable doctors. Dere, jeg har lengtet av og til som en hund etter allmennmedisineren. Fastlegen, den legen som bærer med seg kontinuitet, personal doctoring. Sommeren 2009 ble jeg operert for kanserkoli. Gjennomgikk et cellegiftregime 7-8 måneder. Operert for en metastase i venstre lunge i mai 2010. 2 nye metastaser i høyre lunge nå skal opereres om ikke lenge. Og det har vært en lærerik oppdagelsesreise i meg selv og i den høyspesialiserte teknomedisinen. Det har vært som å reise med Harry Martinsons Anjara til en annen rymd, preget av en fremdung, fragmentering, depersonifisering. Jeg har altså møtt 52 leger, nesten alle bare en gang, ingen mer enn 6 minutter. Og det har etterlatt meg i kafka, i frykt, forvirring, uro. Og gang på gang i disse 3 årene har jeg tenkt, vi skal få en fastlege i sykehuset for alvorlig syke på vei mot død. Vi må importere allmennmedisinske kvaliteter inn i hospitalet. Smugle allmennmedisinske diamanter inn i sykehusverdenen. Fordi, og dere vet det, syke mennesker lengter etter en lege som er menneskebehandler, som kan skape et møte mellom et jeg og et du, og slik utvikle legemidlene, dere kjenner dem, legemidlene trygghet og tillit. Derfor har jeg lengtet etter dere, og det er godt å være her. Jeg har skrevet en bok mens jeg var syk, som heter Døden skal vi danse. Men i dag skal vi la oss inspirere av første setning i Sven Delblancs roman Speranza. Og første setning lyder: O salighet at være ung i morgenlys på havet. Vi skal danse først med sandfolket, også kalt buskmennene, i Kalahari-ørkenen. Solen går ned, et bål flammer opp,
og fremkaller mennesker fra mørket. Stille, langsomt begynner de å synge, danse, klappe. Sangen blir høyere, dansen villere. Målet er å bygge opp nok energi i helbrederen til at han faller i transe og går over på den andre siden. Her, på den andre siden, møter helbrederen forfedrenes ånder, drøfter pasienten med dem og tar deres resept med hjem til denne verden. Vi er i Kalahari-ørkenen, blant sandfolket, som har levd her i 30 000 år som jegere og sankere. Og den helbredende dansen er deres sterkeste medisinske teknologi. Jeg har, sammen med Benedikt Ingstad, som er medisinsk antropolog, vi har gjennomført ganske omfattende kvalitative dybdestudier i Norge og i Kalahari, av hvordan menneskene, ikke læreboken, ikke Sosialstyrelsen, men hvordan menneskene på en onsdag opplever innholdet i god helse. Hva er det for noe? Vi har intervjuet 80 mennesker i Norge, 56 sandfolk i Kalahari. Og vi finner både i arktiske Norge, jeg tror det gjelder i Sverige også, og vi finner det samme i Sub-Sahara-Afrika, at menneskets helse inneholder 5 grunnelementer. 1. Fravær av sykdom. 2. Verdighet. Heter det det i Sverige? Dignity. 3. Frihet. 4. Likevekt. Og 5. helhet. Og det jeg har lyst til i denne forelesningen, det er å gjennomføre en slags helseundersøkelse av medisinen. Vi vil sjekke moderne biomedisin og allmennmedisin mot helsens grunnelementer. Min hypotese er at den spesialiserte biomedisinen har et potensial for å svekke helsens grunnelementer, mens dere, allmennmedisinen, har et anlegg for å fremme helsens grunnstoff. La oss se. Fravær av sykdom er en sterk betingelse for helse, etter våre norske informanter. Det er en kvinne, 60-årene, som sier, sitat, god helse, selvfølgelig, det er å være uten sykdom. God helse for en ung sandmann i Kalahari krever at det er luft, ikke sykdom i kroppen. Sitat. Når du våkner opp med god helse, føler du luften går gjennom kroppen din. I krystall klargjør disse utsagnene medisinens misjon å helbrede den syke. Og vi er djevelsk gode på det. Medisinsk vitenskap gir oss stadig nye teknologier og enorm klinisk makt. Vi gjør livet bedre for millioner av mennesker hver dag, hver natt. Moderne biomedisin er et mektig prosjekt. Det representerer en enestående symbiose mellom intellektuell briljans, teknologisk raffinement og humanistiske verdier. Og vi allmennpraktikere er stolte av å ta del i dette universelle helseprosjektet kalt moderne biomedisin. Men, sier våre folk, helse er ikke bare fravær av sykdom. Helse krever også nærvær av positive verdier, biologiske, åndelige og sosiale. Og størst blant dem i Kalahari, som i Norges land, er altså verdighet. Verdighet er helsens grunnmur. Da vi gjorde feltarbeid i Nordvær, ikke så langt fra Nordbotten, intervjuet presten de 3 konfirmantene i dette lille fiskerisamfunnet og spurte:
De er 13-14 år, ikke sant? 2 jenter og en gutt, og spurte, hva er viktigst for at du skal ha det godt i livet? Og da svarer disse 3 i kor, svarer de å bli sett og godtatt som meg. Det er verdighet. Sandfolket gir på mange måter det motsatte bevis. Fordi gjennom de siste 10 årene har sandfolket på mange måter tapt landet sitt. Og de lever nå i reservater, i fattigdom og avmakt. Verdigheten deres, og dermed helsen, er stjålet. En mann på 21 år føler seg fortapt i et isolert reservat i Kalahari. Han har søte minner om den gang han deltok i en dansekonkurranse i hovedstaden. Han sier at alt han ønsker er å leve et moderne liv i Gaborone. Sitat. Fordi helsen der er veldig god, og vannet er rent. Hvis jeg kunne bo der, ville jeg forandre farge og bli lik de hvite menneskene. Nå, hvordan reagerer så medisinen med dette helsens første grunnstoff, kalt verdighet? Fremmer eller skader vi menneskets verdighet? Moderne biomedisin danser på mange måter i vitenskapens transe. Moderne medisin er forhekset av rasjonalitet. Moderne medisin, teknomedisin, som jeg opplevde den i disse 3 årene, nærmer seg pasienten som en kroppslig ting. En eldre kvinne i Norge uttrykker denne følelsen av å bli gjort til objekt med elegante ord. Sitat. Når jeg går for å se legen min, føler jeg meg som et transportmedium som bærer med meg sykdommen til ham. Men jeg er ikke sykdommen min. Jeg er meg, et menneske på jorden. Verdigheten dere kan forvitre ytterligere når medisinen erstatter religionen som moralsk domstol. Gud er død, medisinen ruler. I dag bor synd, skyld, renhet og verdighet i det medisinske hus, ikke i kirken. Tilgivelse eller fordømmelse blir gitt av legen, ikke av presten. Medisinen designer ideelle normer for kropp og livsstil, for sjeler og funksjonsevner. Og mennesker som avviker fra medisinens normalitet, blir ofre for stigma, skam, anklage. En videre trussel mot menneskets verdighet følger av at medisinen er låst i det vi kan kalle the epidemiological trap, hvor resultater fra forskning på massen, det store N, blir brakt til handling på en fullstendig annerledes enhet, den unike, humane gåten kalt pasienten. Når jeg tenker dere, allmennpraktikerne, kan motvirke medisinens tyveri av verdighet. Fordi allmennpraktikerne står for det motsatte av standardisering, nemlig personlig legearbeid. Som dr. Rieu i Albert Camus' roman Pesten har allmennpraktikeren oppdaget at, sitat, det er mer blant menneskene å beundre enn å forakte. Allmennpraktikeren lagrer beundring for pasientens vilje til å leve, mestre og kjempe selv på randen av avgrunnen. Den kloke allmennpraktikeren gir pasienten license to live som seg. Legens respekt bygger verdighet hos pasienten.
Helsens tredje grunnstoff, frihet, i betydningen styringsrett over eget liv. Handlingsrom i eget liv. En kvinne i 60-årene i Norge forbinder helse med sitat «Å våge å tro på deg selv og gjøre dine egne valg i livet». I Kalahari er friheten og helsen borte. I 2002 ble de siste sandfolk frarøvet retten til å leve, jage, elske og dø i det store tørstelandet. De ble deportert med tvang til regjeringens reservater. Deres nye liv ble beskrevet slik av en gammel sandmann, sitat, «Det er som du har bundet et esel rundt føttene for å begrense bevegelsene, så hvordan kan de overleve i en slik situasjon?» Så igjen, hvordan forvalter medisinen dette helsens grunnstoff, frihet? Ja, det er fortsatt en sterk overbevisning i medisinen om at vi vet hva pasienten er best tjent med. Til alle tider har helbrederne påstått å vite hva som er det rette liv for deg. Medisinen mener det godt, men for pasienten kan følgen bli undertrykking. Pasienten kan føle seg fengslet i et klinisk bur. Og medisinen tar på en måte frihet og helse fra folk på enda en måte, ved det at medisinen nesten dømmer helsen til døden i fryktens fengsel. Beskyttelse, forebygging, strev, plikter, selvfornektelse preger helseopplysning. Fortapt i risikoens ødemark er helse som glede, mot, mening, frihet til å drive eksperimenter i livet. Og igjen, dere, tenker jeg allmennpraktikerne kan stå frem som medisinens frihetskjempere. Fordi allmennpraktikeren kan ikke gjøre annet enn å bekjenne seg til demokrati. Fordi som nær livet-lege for 1500 forskjellige mennesker har allmennpraktikeren lært å samarbeide med den eneste ekspert på meg, mitt liv, min verden, min fortid, min framtid, min helse, pasienten selv. Allmennpraktikeren vet at han har rett. Fiskeren i Nordvær, som i vår studie priser helse som en personlig eiendom, sitat, «God helse, det kommer an på hvem du er, hvor du bor, og på samfunnet rundt deg, men først og fremst, det kommer an på den personen du er. Det er ingen fellesnevner. Det som kan hjelpe en, kan ikke hjelpe 2000. Sitat. Når neste helsens vitamin, husker dere, etter våre folk, heter likvekt. En mann i 40-årene i fjellbygd forbinder god helse med sitat, ja, at du er i harmoni, at du liker deg selv, har det bra med menneskene rundt deg, at livet er i balanse. Og en gammel sandmann i Kalahari er enig i sitat, folk med friske kropper er mennesker som lever harmonisk med hverandre, uten krangel, i godt samarbeid. De er også, informantene våre, opptatt av at for å oppnå harmoni, så må du ha evne til adaptasjon, tilpasse deg. Du må mestre, og du må tåle. Å finne balansen krever en pragmatisk, ikke en utopisk holdning til livet. For en gammel mann i fjellbygd krever helsen at, sitat, du er balansert
og finne deg godt til rette. For å finne balansen må du tilpasse deg et liv i forandring. Han har erfart dere sannheten i René Dubos definisjon av helse. Health is the expression of the manner in which the individual responds and adapts to the challenges that he meets in everyday life. Helse, understreker Dubos, ikke en himmellignende tilstand av søt intethet. Tvert om påstår han, the earth is not a resting place. Helse innebærer å konfrontere stress mest ved livets onde sider. Helse også å godta smerte, samleve med ufullkommenhet. Seneca, stoikeren, husker dere, lærer oss at det bare en vei til helse, å forkaste forventningen om himmel på jorden, og forelske seg i et liv med feil og plager. En kvinne i småby lever etter Senecas prinsipp, sitat, vel, mannen din, han 71 år nå. Han har hatt en bypass-operasjon og har fortsatt hjertekrampe, men jeg vil ikke drømme om å si at han har dårlig helse. Og selv brakk jeg ryggen for 10 år siden. Nå har jeg uføretrygd. Jeg våkner om natta nesten hver natt, har det ordentlig vondt en stund, men det vil ikke falle meg inn å si at jeg har dårlig helse. Kritikere anklager medisinen for å infisere menneskene med utopiske forventninger. Medisinen tilstreber null risiko. Følgelig forventer menneskene null risiko. Medisinen lover optimal fysisk, mentalt og sosialt velvære. Følgelig forventer menneskene å være bedre enn vel. Sykdomsskaping, ikke helbredelse, kan bli følgen av en hyperaktiv medisin. Det er en fare for at medisinen ved love for mye forebygging, for mye helbredelse, kan føre folk inn i medisinsk miserabilisme. Og på ny trenger vi dere, allmennpraktikerne, som kloke mellommenn og kvinner. Fordi dere er trenet i nettopp dette, å bygge bro mellom idealhelsen på det medisinske parnasset og realhelsen der ute i den menneskelige jungel. Dere har spesialisert dere i å oversette den medisinske læreboken til livet på en ganske alminnelig onsdag. Allmennpraktikeren er nær livet. Dere er reality doctors. Dere er alle kolleger og brødre og søstre i navnet av en helbreder jeg møtte i Botswana. En heksedoktor som hadde tiltatt seg et fabelaktig godt navn, et varemerke. Han kalte seg selv professor Good Enough. Det er det dere er, ikke sant? Allmennpraktikerne er mestere i ufullkommenhet. Og det er et modig mesterskap å holde. Siste helsens grunnelement. Helhet. Det er en kvinne, hun er 32 år, har 2 barn. Stikkord god helse, sier vi, og så svarer hun, sitat, god helse for meg. Selvfølgelig tenker jeg på god helse for meg selv. Men som mor føler jeg at god helse for meg krever at ungene mine har det godt. Jeg kan ikke ha god helse hvis ungene mine er i en problemsituasjon. Så for å ha god helse må jeg føle at jeg håndterer ungene mine. Jeg må ha økonomi til den sunne maten jeg gjerne vil gi dem. Og så kommer det som også er viktig for helsa mi, å ha venner jeg kan ha fritid med og le med. Og så kommer det som betyr mest for helsa mi, å ha en å være glad i, og en som er glad i meg.
Hun sier det samme som Piet Hein i hans poetiske definisjon av helse. Hun sier «Health is not bought with the chemist's pill, nor saved by the surgeon's knife. Health is not only the absence of ills, but a fight for the fullness of life». Sandfolket melder også om helse som helhet, innbefattet frihet til å jage, tilgang på vann, råderett over hellige steder. Og igjen må vi spørre, ja, hvordan forvalter så medisinen dette helsens grunnelement, helhet? Det er nå 72 definerte spesialiteter, subspesialiteter i moderne biomedisin. Det er etter den siste sykdomsklassifikasjon 22 117 diagnoser. Mange pasienter, jeg kjenner meg igjen i det, og medpasientene mine i cellegiftstolen ved siden av sa det samme. Mange pasienter føler at de går i stykker. Om ikke i 1000 biter, så går de i stykker når de møter den høyspesialiserte teknomedisinen. De opplever en slags dekonstruksjon. Og de savner en lege som kan gjenreise helse som et hele. De lengter etter dere, mestere i helhetsmedisin. Fordi deres arbeidsmåte er å diagnostisere og behandle en sykdom i et organ, i en kropp, i et menneske, i en familie, på en arbeidsplass, i et samfunn. Dette er allmennpraktikerens fornemste kompetanse, å få medisinen til å virke, innrammet av hele livet, til denne enestående pasienten, på denne merkelige onsdagen, på dette underlige stedet på jorden. Nå allmennpraktikeren har valgt klokt å la den enkelte syke være sitt hovedprinsipp. Men mennesket er også samfunn. Mennesket hører til i et fellesskap. Altså mennesket selv ikke pasienten. Pasienten er ikke et tall. Mennesket hører til i små og store flokker. Og derfor ledsager alltid politikk pasienten inn på legekontoret. Sitat, det er på en måte hele utviklingen i samfunnet som syr helsa di, sitat slutt, sier en ung norsk kvinne. Sitat, jeg tror samfunnet må gjøre forskjellene mindre for at folk skal få bedre helse, hevder en kvinne i 70-årene. Sandfolket får helsen ødelagt av å leve i et brutalt sorteringssamfunn. Deres politiske kropper er merket av undertrykking og fattigdom. For 70 år siden kalte general Smuts, en gang statsminister i Syd-Afrika, i det sydafrikanske parlamentet kalte han buskmennene for ørkendyr. Og stigmatiseringen har satt sine spor. Det er noen sandkvinner som sier, sitat, vi er akkurat som sand. Alle tråkker på oss. Nå, hva er medisinens respons på den politiske forming av helse og sykdom? Tradisjonelt hyller medisinen såkalt politisk nøytralitet. En apolitisk medisin favoriserer det Julian Tudor Hartvetter kaller the inverse care law. En sosialmedisinsk bevisstløs legestand
vil bli utnyttet av den rike og friske majoritet som krever å være bedre enn vel og få oppfylt nullvisjon. En annen skummel bivirkning er det vi kan kalle medikalisering av politisk patologi. Sykdomstegn, symptomer som følger av fattigdom, arbeidsledighet, rasisme, stjålet verdighet, tappfrihet. Disse politiske sykdommene kamufleres som medisinske diagnoser og flyttes fra det politiske til det terapeutiske samfunn. I staten Mississippi var en vanlig diagnose for 200 år siden drapetomani, som betegnet slaver med repetitiv tendens til å rømme. I Aftenposten, Norges største avis, nå like før jul, var det en nesten helsides annonse fra en plastisk kirurgisk klinikk, Ellipseklinikken i Oslo. Og det var bilder av en kvinne med dype bekymringsrynker her. Og annonseteksten lød: «Fjern sinnarynken». Og pointet var at du kunne da komme inn på Ellipseklinikken og få operert bort bekymringen i livet, sinne i livet, opprøret i livet. Det kostet 20 000 kroner og ble betegnet som et fantastisk førjulstilbud. Nå, fra hvem i det medisinske hus kan vi forvente politisk våkenhet? Jo, igjen fra dere, fordi dere er midt i samfunnet, leger. Dere er en slags speidere i medisinens første linje. Og det er en ideell posisjon for tidlig varsling. Pasientene deres er budbærere, transportmedier om dere vil, som bærer med seg signaler fra en trygg eller farlig arbeidsplass, fra en familie i likevekt eller sammenbrudd, fra en økonomi som jevner ut eller progresserer, fra et samfunn som tolererer eller stigmatiserer. Og jeg tenker allmennmedisin bør mer offensivt enn den gjør sende bekymringsmeldinger til samfunnet. Vi kan avsløre politisk patologi og rapportere våre funn tilbake til folk og politikerne, i stedet for å delta i en medisinsk dekkoperasjon. Nå, jeg ser for meg, og føler jo, jeg har jo hatt den store, virkelig store oppmuntring å følge både norsk, men også et glimt, i hvert fall svensk allmennmedisin, nå i, jeg hadde nær sagt 69 år, men det er ikke helt sånt, 40. Og føler at vi er i veldig vitale bevegelser i riktig retning. Og ikke bare det, men at vi til og med kan være med på å bevege medisinen, hele medisinen, i riktig retning. For eksempel bevegelsen fra angrepsmedisin til pasientens livvakt. Og jeg tenker da på at vi må holde fast at pasienten trenger allmennpraktikeren, jeg hadde nær sagt som en livvakt, mot en mer og mer aggressiv angrepsmedisin. Altså deler av denne vertikale medisinen, som den nye lederen klokt snakket om i innledningen,
Vi er så besatt av sitt molekyl, sin celle, sitt instrument, at pasienten kommer i fare. Overdiagnostikk, overbehandling truer. Pasienten trenger en livvakt. Den andre bevegelsen som det har vært fint å følge, med god fart de senere årene, den går fra helsefabrikken til menneskelegen. Det pågår ganske særlig krystallinsk tydelig i sykehusene en slags økonomisk kolonialisering av medisiner, hvor mennesket blir produksjonsenhet. Og det pågår en evidensinfiltrering av medisinen, hvor pasienten blir maskin, og legen blir robot. Og modig her må dere bestemme et nok-punkt. Fordi veien fram for allmennsinn går alltid hånd i hånd med det syke mennesket. Ian McWinning sier det slik, sitat, «If we are to be healers, we have to walk hand in hand with our patients through the territory». Neste bevegelse, verdifull, går fra det Max Weber kaller rasjonalitetens jernbur, til, om ikke poesi, så i alle fall til et følerom. Jeg tenker allmennmedisin må både selv ha respekt for og avkreve respekt for antennene sine, instinktene sine. Ja, takk, nam, forskning, dokumentasjon, evidence. Men vi må ikke overtro på vitenskap. Allmennmedisin er jungellege. Da kan vi ikke bruke veikart fra parken. Vi må forlange verdighet for allmennmedisinsk klinikk som kreativ virksomhet. Nå, veien frem. Det var veldig fint, synes jeg, å høre på Karin. Og jeg tror det er en treffsikker diagnose når hun sier at vi har en helt annen selvtro i dag enn for 30, 40, 50 år siden. Og Shakespeare har forskrevet den beste medisinen for mennesker som får fag, når han sier «To thine own self be true». Vi må, og det kan vi med en helt annen stolthet enn før, litt som Hamlet, holde vårt kranium i hånden og si «Dette er meg. Dette er allmennsinn». Og hva ser vi? Hva kjennetegner dette kraniet? Ja, vi har vært inne på det. Nummer 1 er William Osler sier «It is more important to know what the person has a disease than what the disease the person has». Så nummer 1 gjenkjennende tegn i dette kraniet, det er personlig legekunst. Vakkert ord i England, personal doctoring. Karl Edvard Rydbeck sier, flott setning, allmennmedisinens signum er et møte mellom to mennesker.
Helbredelse i annen praksis, mine venner, dere vet det. Det er person og operasjon kombinert med vitenskap og teknologi. Det andre karakteristikum i allmennmedisinsk kranium, det er pragmatisme. Det muliges legekunst. Oversette læreboken til det som er mulig å få til for denne pasienten. Muliges legekunst sammen med pasienten å finne frem til nok punkter når det gjelder forebygging, diagnose og behandling. Ja, til og med av og til nok punkter for liv, da døden kommer nå. Helheten er kjennetegn nummer 3, som betyr å lese de medisinske tegn som en del av pasientens livsbok. Hennes fortid, hennes forhold til familien, til Gud, til banken, hennes tapte drømmer. Neste identifikasjonstegn i allmennmedisinsk kranium har jeg kalt en anelse magi, fordi den gode allmennpraktikeren kan trylle. Han kan gi håp, bygge mot, skape trygghet. Aksel Munthe, kollega av dere, Aksel Munthe av San Michele sa, citat, "The doctor who has this gift to inspire confidence can almost raise the dead." Det siste kjennetegnet på allmennmedisinsk kranium er rett og slett et smil. Fordi dere erfarer hver dag sannheten i Håvamål. Det gammelnorske skriftet, 1000 år gammelt, hvor det står «Mennesket er menneskets glede». Dere er på oppdagelsesreise i menneskenes gåtefulle liv med seg selv og hverandre. Derfor ser vi undringens smil. Og allmennpraksis er, dere vet selv, er eneste en ganske vill og farlig virksomhet. Medisinens høyrisikosport. Og derfor ser vi motets og spennende smil. Allmennpraktikeren har også en godartet følelse av å gjøre nytte for seg. Bli verdsatt. Bli smilt til. Derfor ser vi takknemlighetens smil. Og jeg så det samme smil av undring, spenning og stolthet hos våre kolleger helbrederne i Kalahari-ørkenen. Vi deler smil og verdier med helbredere gjennom alle tider. Personlige bånd til pasientene, kontinuitet i omsorgen, nærhet til flokken. På siste dans står det her: Jeg aner av og til, jeg kjenner ikke Sverige godt nok fra nyere tid, men jeg aner av og til i Norge, og for ikke å snakke om i England, at allmennsinn er på vei inn i en kommende faresone. Og vi trenger energien, vitalkraften, som voktes av forfedrenes ånder i Kalahari som i Norge. Et bål flammer opp. Allmennpraktikerne trer frem fra skumringen. Gradvis begynner de å synge, klappe, danse. Bygger opp nok energi. Til slutt faller Karin i transe og går over til den andre siden. Her søker hun råd
hos åndene til andre store helbredere. Hun presenterer kasus. Hun sier det er forvirring i allmennmedisinernes flokk. De er i et spenningsfelt mellom gamle verdier og nye synder, påført dem av overstyrende byråkratier, markedsøkonomi, rigide vitenskapsregimer. Forfedrenes ånder og kommende forfedreånder tenker seg om, drøfter lenge, og så skriver de uten resept til allmennmedisinsk helbredelse. So William Osler, and from the standpoint of medicine as an art for the prevention and care of disease, the man who translates the hieroglyphics of science to plain language of healing, the general practitioner, is certainly the most useful. Iona Heath, each person and each context is unique, and this is the joy and the challenge of general practice care. Julian should have heart to use medical science. Doctors and patients will both have to learn that diagnoses are not beasts in the jungle to be hunted, but human stories within real lives to be understood. Theodore Fox, redaktør av Lancet i 30 år. We give Mrs. Smith and Mr. Aboy precedence over the whole science. So far from being dedicated scientists, we can say, like the dwarf in the fairy tale, something human is dearer to me than all the wealth of olden Indies. Kolleger, jeg vil gi siste ord i denne forelesningen til min inspirator, helbrederen i Kalahari. Hans siste ord, sagt med en stemme av fløyel og atomkraft, var "We still dance, and it will never end." Du ger oss verkligen inspiration att dansa vidare. Tack så jättemycket.